hørte jeg. Hva hører du nå? Oi, en fugl. Hva fugl? Men jeg vet ikke hva, helt hva jeg har hørt, men... Jeg har hørt noe borti deg. Ja. Men det var en lyd. Jeg var borte til deg. Fader, det er så leikert. Jeg skremmer meg selv. Man har jo fort for å skremme seg litt selv opp. Ja. Når man er spent og vil ha høre noe. Du er litt sånn nervøs i dag. Kan du komme sprit? Åh, det var ekkelt! Det var ekkelt! Ja. Du hører alt. Jeg tror jeg er det på film, altså, at du er redd. Ja. Åh, jeg har hørt at du holdt å puste. Er det så litt? Ja. Det var så bra. Det var tomt å puste. Nei, jeg vet ikke om det er tilfellig. Jeg får litt sånn... Jeg får behov for å puste. Nei, jeg puste. Det var ingen i nærheten av nå. Nei. Det. Det er ingen var her nå. Hva var det? Hva var det? Det var en ganske sånn... Klikk. Nå kom det en sånn akkurat som om det var noe som for forbi. Nei. Litt sånn susa forbi. Ja, men du så jo det. Så det helt vinkel. Og den begynte å bevege på seg. Ja. Sånn. Sånn. Hvor er det? Det men det var, etter jeg sa at jeg var etter til pust, ja. Så var det at det var sånn. Hva ser du, det var jo helt still. Det var helt still, eller? Ja, det var det. Det er så ekkelt at jeg ser snuset, fordi jeg ser ingenting. Men... Det føles ut som at det bygger seg litt grann opp. Ja, for i sted, hvis du er så var ikke noe, og så ble det en uvær. Kjø! Det var helt still. Nå er helt, stilt. Nå er helt stilt. Tre, altså. Og sånn var det. Lyd. Var det liksom noe... Var det noe sånn lyd? Ja, det var som om det var vind. Det var vind liksom. Ja. Og det var jo ikke noe vind. Nei. Det er jo ikke noe vind her. For det var på ingen andre tre. Det var bare den busken der. Mm. Nå beveger jeg på seg, men det er jo ikke tre vind. Hørte du noe? Nei, da hørte du noen skritt. Ja. Hørte du det? Ikke skritt, men at det var noen som gikk, ja. Ja, skritt. At det var noen som gikk med jakka til sånn. Ja. Var det det? Ja, det var rett bak meg. Oi. Var jeg borte med trægrenen der nå? Blir du nær? Jeg var jo ikke nær det. Jeg var jo ikke nær treet. Det var ikke her. Det var sånn her. Sånn. Nei. Æsj. Var det du som tok meg i håret? Faen! Her er det bækker. Oh, shit. Der er bækker. Der kunne jeg plumpa ned i. Ja, så du var her. Shit. Nei, det var... Var det du som tok i håret mitt? Følte du det? Hæ? Hva for noe? Når jeg stod her, så kjente det noe liksom smalt, eller noe klikk. Førte det ut som noe... Et skudd? Jeg kjente det, det var en skudd. Var ikke et skudd? Det er bekken, da. Ja, men det kjørte vi jo ikke i sted. Men bekken gjør det så veldig. Hva var det? Ja, hva var det? Det hørte jeg. Ja, det var tydelig. Mange av det hørte du også. Hva var det? Hva var det? Sånn... Ja. Og så hørte jeg noe annet sånn... Knittring bak her. Knittring bak her. Ja, jeg hørte noe sånn... Der
Hva var det? Hørte dere den? Ja. Monja, hørte du den? Nei, det var tydelig. Det var veldig tydelig. Det var den. Og det har jeg hørt. Ja, jeg hørte det. Det var helt lyst. Ok, vær helt stille. Det er bilen. Hva står det her da? Ja, her minnesteinen. Ja. Men det ser ikke ut som det gjør. Ah, nå fikk jeg skamvondt i hodet. Hjelp! Nei. Jo nærmere jeg gikk det. Au, fy, jeg har vondt inn i øret. Ai, ai, ai. Nei. Ai, shit, ass. Kødder du? Dritvondt i hodet. Sånn jeg aldri har hatt det før. Seriøst? Seriøst? Hæ? Prøv å gå hit igjen da. Åh, for faen, det er som jeg kjenner det liksom inni... Ah, hva, hva? Nei, da kommer vi igjen. Her. Det går ikke. Det er skamvondt. Det kjennes ut som... Jeg vet ikke. Hvordan skal jeg... Jeg klarer ikke å forklare det engang. Det er liksom kom trykk her. Nei. Nei, det kommer som et trykk her sånn. Sånn drittrykk. Og så går det bak, liksom bak på øra. Oi. Men så ble det skutt i hodet. Ja, det ble sikkert. Men det var... Å, det var ekkert. Å, det er sykt. Ok, nå er det bort. Halvet. Prøv å gå tilbake, så kjenner jeg samme igjen. Jeg kjenner det. Det er som det trykker på. Jeg kødder ikke. Det er bak på høra. Nå er jeg nærme den. Aldri. Er det sånn noe? Ja. Det er vondt. Det er vondt. Det er vondt. Det er vondt bak høra. Jeg kødder ikke, fader, at vi kunne... Åh! Seriøst? Og det går ikke an å liksom dokumentere at det er reelt heller. Og det gjør skikkelig vondt. Det er sånn at jeg har lyst til å begynne å grine. Det er så vondt. Hørte du på lyden? Her? Hva da? Oi, shit. Hørte du deg på da? Ja, jævlig godt. Veldig godt. Er det du som påvinner meg ser på vondt i hodet og øret? Det var ekstremt også. Jeg hørte ikke noen ting, jeg. Og så vondt å gjøre. Åh. Jeg har aldri opplevd maken, altså. Det gjør vondt ennå. Jeg må bare holde, få det til å holde den. Du har på lua di? Nei, det er liksom... Du vet liksom, når du kjører... Liksom, for mange ganger så er det sånn at jeg får trykk i øret når jeg kjører fly. Mm. Sant? Og det smeller skikkelig for inn i øret. Og nå er det bare det øret her. Skamvondt. Og nå begynner lettene. Fader, er dette her for noe? Slutt! Henrik kommer fra Falstadene. Over 5000 fanger satt i Falstad. Falstad fangeleir. I tidsrommet 1941-1945. Jøder fra Midt-Norge ble samlet her 1942, før de ble sendt videre til konsentrasjonsleir i Tyskland. Minst 200 fanger ble henrettet i Falstadskogen. Sommeren 1945 ble alle kjente graver i Falstadskogen åpnet. De døde ble så vidt mulig tatt opp og identifisert. De fleste nordmenn ble gravlagt på sine hjemsteder. Nå får skikkelig vondt å høre igjen. Henrettede fra Grane i Nordland ble gravlagt ved Nidarosdomen i Trondheim. Russere og jugoslavere ble gravlagt på krigskirkegårder i Trondheim. Falstadminnet omfatter museet, monumentet og anlegget i skogen. Jeg skjønner ikke. Det skal ikke være noen forklaring til hvorfor jeg har det sånn. Jeg skjønner det bare ikke selv. Har du hatt det sånn før? Jeg har aldri hatt det sånn, bortsett fra når jeg sitter på fly. Da får jeg sånn trykk som bare juling. Jeg har aldri hatt det liksom ute. Nå skal jeg... Jentene skal stå her. Så skal jeg selv gå inn i skogen.
Der hvor jeg fikk så sykt hodepinne. Ja, det er ekkelt, ja. Det er ekkelt fordi at jeg står jo helt alene. Greit, jeg kan se at dere er der borte på grunn av lyset. Men jeg står liksom i skauen alene. Ja, jeg også hørte noe. Hørte noe bak meg. Det hørtes ut som det var bevegelse bak meg. Jeg tør ikke å se bak meg. Jeg ble iskald nå bak på legga. Wow! Sånn skikkelig, akkurat som det kom en sånn skikkelig vindkast. Nå hørte jeg noe her. Nå kommer det bil. Pass dere fra veien da. Skru av lommelyktet, alt oppå se, så skremmer dere dem. Ondskapsfulle. Nå ser jeg ingenting her. Nå kommer det en bil. Hæ? Jeg kjenner ingenting her nå, det er helt merkelig, altså. Nothing. Ikke noen huepinne, ingenting. Ingenting.